Hallo! Hei! Så vi tenkte å svare deres spørsmålinger om å svelge det svangerskapen. Er det riktig? Graviditet. Graviditet sammen. Så flere av dere spurte, har dere funnet ut kjønn? Har du lyst til å vite hva det er? Og hva har du lyst på? Vi har ikke funnet den ut ennå. Vi skal finne det ut i mellom uke 18 og 20. Og jeg er bare mellom 12 og 13 uker nå. Så vi har litt tid å vente. Det går fint. Jeg tror Henrik er helt avslappende om det. Ja. Men for meg er det litt mer frustrerende, fordi jeg er ikke veldig patient. Tålmodig. Og jeg har lyst, vi begge har lyst til å vite hva de er. Men jeg tror vi har ikke en preference. Det er samme for meg. Ja. Begge er hyggelig. Ja, jeg også. Så, ja. Eva Bakken spurte, jeg håper du ønsker å fortelle litt om hvordan det føltes å bli gravid, og hvordan det har vært for deg. For meg, i hvert fall, det har vært litt vanskelig. Jeg har vært veldig spent, men jeg hadde mye kvalme før, og null energi. Og det var litt vanskelig, fordi jeg skjønte at jeg var gravid, men det var ikke noe å minne meg at jeg har en baby i magen min, men bare at jeg hadde kvalme. Men nå er det mye bedre, fordi jeg har ikke så mye nå, og jeg vet at babyen er samme størrelse som en clementin. Hva er det på norsk? Det er clementin. Clementin. Så det har begynt å bli mer spennende, og jeg har begynt å kose meg mer nå. Jeg gleder meg mye til når jeg kan føle babyen flytte. Bevege seg. Bevege seg. Ja. Ikke flytte, den skal ikke flytte noe sted. Eller ikke enda. Den skal bo her. Ja. Men hvordan har det vært for deg? Ja, jeg har ingen kvalme. Magen er det samme. Jeg har fått veldig lyst til å spise mye søt mat. Ja, det er ikke noe forskjellig. Men bortsett fra det er det alt veldig vanlig. Ja. Jeg har spist mye søt mat. Mye mer enn vanlig. Vanligvis jeg har lyst på ting med salt, men i siste ukene jeg hadde mye lyst på søt ting. Ja. Ja, det er ikke så bra. Kanskje du kan svare denne. Det var fra Cecilie Hansen. Og hun spurte hvordan reagerte Henrik på det når de sa at du er gravid. Og det var også andre folk som spurte hvordan fortalte du Henrik. Kanskje du kan... Det var jo gøy. Det var jo ikke en overraskelse. Det var jo planlagt, men det var jo veldig gøy. Men litt surrealistisk også, fordi vi har snakket mye om det, men vi visste ikke at det skulle skje da. Ja. Så det var gøy. Ja. Og så var det også litt rart, fordi i de første ukene så vet du aldri om det kommer til å gå bra, eller ikke. Det er sant, ja. Så det var veldig gøy, men så var det også prøvd å ikke synes at det var for gøy. Prøvde å ikke bli for engasjert i det, fordi kanskje det ikke kom til å gå bra. Ja, ja. Men nå er det lettere. Det er det. Og den måten jeg fortalte Henrik var jeg kjøpte en er det Bamse? Bamse. Bamse, ikke Bamse. Ikke Bamse, jeg vet ikke hva det er. Nei. Jeg tror du har laget selv. Ja. Litt engelsk-norsk. Nei, men en Bamse. Og skrevet en lite notat. En beskjed. En beskjed som sa at det er til babyen vår. Babyen vår. Babyen vår. Ja. Ja. Og Henrik var litt han tatt litt tid før han var like, det er det som du venter. Like, han var litt slow. Litt treg. Ja. Men det er vanlig. Det er Henrik. Det er veldig vanlig. Ja.
Jeg er ikke så flink på overraskelser. Ja, det var også flere av dere som spurte har dere noen forslag til hva Barbien skal hete? Vi har snakket om forskjellige navn, men det er to ting. En er at det er vanskelig å bli enig. Og den andre ting er at vi vet ikke ennå hvis det er en gutt eller en jente, så det er vanskelig å bestemme på en eller to navn. Så det er lettere å bestemme seg når man vet hva det er, da. Ja. Det er vanskelig å finne et navn og bli veldig forelsket i det navnet, og så er det ikke det kjønnet. Ja. Men også, jeg kan si at vi skal prøve å finne et navn som fungerer på norsk og engelsk. Det er viktig. Ja. Abie, eller Abie, spurte hvilken løsning tror du dere tar om dere ikke blir enige om navnet? Det vet jeg ikke. Vi blir enige. Ja, vi må bare bli enige. Men vi har ikke vært enige med hver navn, så men det er bare at hvis vi er ikke enige, så skal vi ikke bruke dem. Og det er mye navn som i verden, så ja. Og hun også spurte har de fått noen pregnancy cravings. Som jeg sa, jeg hadde lyst på mye søtt ting. Men jeg tror jeg har ikke hatt noe rart. Men jeg har bakt mye kake. Det er godt. Stor kake. Og mye mer sitron. Ja, men jeg alltid har lyst på sitron, så det du har alltid likt det, men du har ikke brukt det så mye. Nei, jeg tror jeg bruker noe nesten hver dag. Det gjorde du ikke før. Nei. Og Netflix spurte hvordan reagerte. Riktig? Det er riktig. Ja. Reagerte. Dere, når de fant ut at du er gravid, og jeg hadde ikke snakket om hvordan jeg hørte, så jeg har tatt en test på en gravidtest på toaletten på skole. Og første ting jeg gjort var å gråte. Det var happy tears. Glade tårer. Gledestårer. Gledestårer? Tårer. Fordi det var litt overraskende, selv om det var planlagt. Og hva jeg gjort etter det var å jump around. Hoppe rundt. Og det var jente i samme toalettrom, kan jeg si? Toalett. Så de sikkert tenkte på hva skjedde, men at jeg gråt og så hoppet rundt. Men, og jeg sjekket testen mye ganger før jeg var ferdig, men det var veldig spennende. Det var bra. Noen spurte, er det ekkelt eller vondt å ha et barn i magen? Akkurat nå, jeg kan ikke føle så mye. Den som jeg kan føle er bare, som jeg sa, å ha kvalme, og så noen ganger har jeg litt vondt, fordi min magen har begynt å støtte? Nei. Å vokse. Men det er ikke så mye ennå. Men jeg har hørt at det kan bli vondt når baby begynner å... Hva var det igjen? Begynner å vokse. Når babyen begynner å vokse. Move around. Når den begynner å bevege seg. Ja. Men det er ingenting. Det blir gøy. Ja, det går helt fint. Hei igjen. Jeg er tilbake, og det er bare meg. Jeg håper det er ok. Nå jeg og Henrik tar opp sammen. Plutselig, jeg var utrolig sulten. Og når du er gravid og du er sulten, du må bare spise. Så vi laget middag.
Og Henrik hadde ikke mulighet til å bli med nå. Skal jeg fortsette bare meg? Jeg tenkte å ta dere med meg til stranden, men det er dårlig vær nå, og det har blitt snø denne uke. Hva skjedde med det? I hvert fall skal vi fortsette. Julius Maulen, beklager hvis det ikke er riktig, spurte når kommer barnet. Det kommer tidlig i november. Vi er ikke helt sikkert, fordi før jeg har en ultralyd mellom uke 18 og 20. De kan ikke si med sikkert at på en dato. Og selvfølgelig, barnet selv når vi har en dato, barnet skal bestemme når de kommer. Men vi tror det til i november. Jan Mathias Lopez spurte, gruer du deg til fødselen? Ja, veldig. Jeg har alltid tenkt at det er kjempeskummelt ting. Og når jeg har sett på TV-programmet One Born Every Minute, for eksempel, som er en britisk TV-program. Jeg gråter, men ikke fordi jeg synes det er så koselig, det er fordi jeg synes det er skummelt. Rivat Kytnes spurte hva er din plan for å holde roen i fødselen. Og bare puste, er det riktig å si? Breathe, jeg prøver å si puste. Og holde Henriks hånd veldig, veldig sterk. Og også, jeg synes det er veldig, veldig viktig å konsentrere på at det er temporary. Skal vi si hva det er på norsk? Google Translate sier at det er midlertidig situasjon. Jeg synes det er veldig, veldig viktig å fokusere på det. Og jeg tror hvis jeg kan gjøre det, så holder meg litt mer avslappende. Men selvfølgelig skal jeg ikke bli avslappet. Aine B. Eriksen spurte på en skala fra 1 til 10. 1 er forferdelig og 10 er fantastisk. Hvordan er det å være gravid? 10. Som jeg sa, det har ikke vært helt koselig, men det er utrolig spennende, og det er hva vi har lyst på å ha en barn. Så ja, det er helt fantastisk. Og når jeg var veldig syk, jeg bare tenkte, ok, men det er en bra grunn til det. I Marie 04 spurte, er dere spent på å bli foreldre? Veldig, selvfølgelig. Ja, det blir kjempegøy, og slitsomt også. Men ja, bare bra. Vi gleder oss veldig. Ja, og jeg lovte å gi dere bump dates. Jeg skal gjøre det jeg skal prøve å gjøre en vlogg hver uke. Og vise dere magen min. Så se på min neste video, som skal bli om at jeg er 13 uker. Og vi snakkes. Takk for at dere har sett på. Ha det bra.